Låt nummer 4, Emil Solli-Tangen og Glons med Alone. Her er det jo grunn til å blande ting på en tallerken. For dette er jo en blanding av opera og metal. Og jeg tenker at opera det er liksom litt sånn soft og koselig, litt sånn Solli-Tangen-aktig. Mens metal-delen er... Og da tenker jeg at vi må ha litt sånn temperament, og så må vi ha noe mykt. Så her har jeg laget rett og slett... Da må vi se der, ja. Der var den. Det er torsk, som den bløte, og så det ertepuré, og så det stekt chorizo med chorizo-olje. Så dette blir en slags surf and turf, altså vi har blandet det temperamentsfulle kjøttet med den myke, silkemyke torsken som flaker seg da. Og så det litt grønt som liksom vinner det hele sammen. Så koselig. Så Alone, det blir spennende å se hvordan det går da på lørdag, om folk vil ha metal og opera, eller om det blir for sært. Vi får se. Altså her i hvert fall melodi nummer 4. Glums og Emil Solli-Tangen med Alone. Leave me alone. I had a dream and you